Eksponensial funksjonen. Det vi har regnet med nå, når vi bruker eksponenter, hva er nå en eksponent? Tall. Nei. Tall, ja. Den der som svever der oppe. 5 i andre, det er en potens, hele det der. Men hvor er eksponenten? Der. Det er eksponensiell regning. Og, eller eksponensialfunksjonen. Forskjellen, det vi har gjort til nå, er at vi har regnet med, sånn som vi nettopp gjorde, en vekst på 1,02 opphøyd i 5. for eksempel, eller 1,045 opphøyd i 18. og så videre sånn. Og da er det eksponensialregning, for det vi regner med sånne potenser, og da har det en vekst som er eksponensiell. Det som er typisk for en eksponensialfunksjon, det er at den, sånn som i boka, kan godt skrives som b av x, og her er det også befolkning, er på 5 millioner, og så øker den med, hvor mange prosent øker den med? 12 prosent. Og når vi setter x'en som eksponent, så har vi per definisjon en eksponensial funksjon. Nå er jeg på en side, og det er på en måte bare for å vise dere at vi kan regne med sånn befolkningsvekst og sånn. Og da... Hæ? Eksponensial funksjon. Eksponensial funksjon. Og det vi skal gjøre med denne stort sett, det er jo at dere får beskjed om å regne litt på en oppgave. Og så skal vi sette dette inn i en funksjon. Og da bruker vi ikke algebra. For hvis vi setter denne inn i en, som en funksjon i et koordinatsystem, så heter den altså 5 gange 1,12. Opp, det er helt riktig, det husker du. Opphøyd i x, og det ser sånn ut på GeoGebra. Og så er det helt riktig som du sier at jeg må rette den til punktum, for den, ellers så skjønner jeg det ikke. Så da skal vi få en eller annen kurve, som da ser sånn ut. Den begynner her i 5 millioner, og så vokser den eksponensielt. Og det betyr at den har en ganske bratt vekstkurve. Tenk deg rett med det. Sånn er det med renter også. Setter du inn penger i banken, så vokser ikke det som en rett strek, men det vokser mer og mer og mer, fordi... Nei. Det er genialt riktig, fordi at når du da det ene året har 1000 kroner, så øker det kanskje til 1050, og så skal du ta prosenten av 1050. Så øker det til 1125, og så øker beløpet, og da, selv om renta er den samme, så vil jo funksjonen ha en sånn vekst over seg. Ikke bare en linjær vekst, men en eksponensiell vekst. Dette er en eksponensiell funksjon, og den kan vi gjøre mye ut av, blant annet befolkningsvekst, og sjekke det hvordan befolkningen øker, og vi kan dessverre også bruker den til å regne ut hvordan verdien, eller hvor mange år det går før verdien på en golf er halvert. Det er også mulig. Og det har vi jo gjort, så det er ikke noe nytt med dette, det er bare at x'en er, altså eksponenten er byttet ut med en x.